Eid med innkastet der på første. Hødde med ei dårlig avslutning. Der går Hødde opp i 1-0 etter ei fantastisk scoring på Hødvold. Det var Hødses Andersen ut mot høyre. Flott gjort av Skeid. Der drar seg fint innover og en god mulighet for flott Skeid-spill. Litt uheldig å lage frispark til Alme i den situasjonen. Men altså ett eller to minutter vil han garantert legge til. Corner kommer der. Hødde holdt på nesten å gå opp i 2-0. Mesut kan gjøre seg klar der. Frisparket går i mål, og det står 1-1 på Hødvold. Mesut kan med ball feilvendt få slått innlegget via tverrleggeren. Daniel Eid vinner igjen andre ballen inn i buksa, som men tok over den. Han skal tre den innoverskrudd. Han prøver å skyte ballen over målet. Den ut igjen til Bendik Riise. Riise med innlegget i buksa, men dessverre klarer ikke å vinne den. Innlegget til Naglesa. Naglesa vender opp via en Skeid-spiller. En god utmerket for øyeblikket. Der kommer skåringa! 2-1 til Hødd! Et helspark fra på klokka si. Uansett, Naglestad opp i 2-1 med en frekk hæl. Et farlig skudd derfra.